Og Geir hadde jo vært å endre noe på, men ok. Ja, jeg har litt dårlig i stemmen i dag, så jeg håper at dere, at han bærer et kvarter. Jeg heter Dr. Stine Nilsen og er leder av Fylkesrådets kontor. Jeg skal fortelle litt om hvordan Fylkesrådet jobber og hvordan Fylkesrådets kontor jobber. Skal vi se her. Fylkesrådet i dag består av disse personene. Vi fikk nytt råd i april, det vil si at da hadde Høyre, tidligere hadde Høyre av samarbeidsavtale med Arbeiderpartiet, men de gikk ut av rådet, de gikk ut av rådet, så da fikk vi da to nye fylkesråder. Fylkesrådet utøver denne politikken som fylkestinget bestemmer skal gjøres. Alle de vedtak som fylkestinget fatter, det iverksetter fylkesrådet. Fylkesrådet sitter i femte etasjen, og de er øverste leders, administrative ledelse for administrasjonen her. Hver fylkesråd har ansvaret for sin avdeling. Vi har en fylkesråd for samferdsel som har ansvar for samferdselsavdelingen og veikontoret. Vi har en fylkesråd for kultur, miljø og folkehelse som har ansvar for de tre avdelingene og så videre. Fylkesrådet møtes hver uke i dette rom. Har de sine møter fortrinnsvis på tirsdager. Og de har møteplikt i fylkestinget. I tillegg så har de ukentlige møter med hver avdeling som med sine respektive avdelinger. Det kaller vi for postmøter, at de har disse faste møtene hver uke. Fylkesrådets kontor ble opprettet for å hjelpe fylkesrådet i det daglige virket. Og vår oppgave, hovedoppgave er å gjøre fylkesrådet god, slik at de kan gjøre en god jobb på vegne av Nordlands befolkning. Fylkesrådets kontor, som sagt, består ut av meg som leder. Jeg har jobbet her i fylkeskommunen i mange, mange år. Jeg var bare 19 år første gangen jeg begynte å jobbe her. Denne jobben har jeg hatt siden 2000. I lammet med så har jeg Natalie Burmistrova, som er sekretær for fylkesrådsleder og for samferdselsråden. Og så er det Hege Berg Olsen, som er sekretær for næringsråd og for utdanningsråden. Og i dag har vi fått en ny sekretær som sitter der, og Eva Holmvåg. Hun skal på sikt bli sekretær for fylkesråd for plan og økonomi, og fylkesråd for kultur, miljø og folkehelse. Hver fylkesråd har da en halv sekretærstilling tilgjengelig. I tillegg så har vi jo Vigdis, som er nederst til høyre på bildet der. Hun jobber med sånne økonomisaker med reiseregning og lønn og sånne ting for vårt kontor, men også for de andre seksjonene i stabsavdelingen. Og det å jobbe på fylkesrådets kontor er veldig artig. Det er veldig spennende, så vi er på en måte navet i organisasjonen. Der skjer veldig mye på fylkeshuset. Vi har veldig god kontakt med den enkelte råd, og vi har god kontakt med etatsjefene på de forskjellige avdelingene. Og mange, mange saksbehandlere, spesielt de som skriver saker til politisk behandling. Det er veldig hektisk hos oss, så det er ikke alltid like lett å planlegge dagen. Men vi gjør så godt vi kan, og vi kan bruke veldig lang tid på å ordne til en konferanse eller et møte eller med mange kommuner, kanskje. Og så skjer det et eller annet i en parlamentarisk situasjon, eller det kan være andre ting som oppstår, så sier nei, nå må vi bare kutte, og vi vil ha det i neste uke, eller vi må vente en måned eller to, eller så er det bare å brette opp armene og begynne på nytt igjen. Det er jo sånn at, så det har vært sagt tidligere i dag, liksom, vi har jo valg hvert fjerde år, og da får vi et nytt fylkesråd. Det kan være noen av de samme personene, og det hadde alltid vært noen av de samme personene som har gått videre. Vi har aldri hatt sånn at vi har fått seks nye personer, men
Men det alltid nye folk som, som, som kommer ved valget. Og i tillegg så det jo sånn at de kan gå på dagen. En råd eller hele rådet kan gå på dagen. Så da, da skjer det plutselig ting. Og det var det som skjedde nå når Høyre gikk ut, ikke sant? Det skjedde jo på fylkestinget nå i april. Det var sånn. Og en uke etterpå så var det to nye råder på plass, og da var det hektisk aktivitet hos oss, og når de da kom etter pressekonferansen, etter offentliggjøringen, så var de oppe og kjørte på kontoret sitt med alt det de trengte og kunne begynne å jobbe med en gang. Våre arbeidsoppgaver, det er for det første, det er å tilrettelegge for fylkesrådet som kollegium, når de har sine møter her hver tirsdag. Og det er mine hovedoppgaver. Å planlegge og gjennomføre fylkesrådets møter. Sette opp sakslister, skrive protokoll, offentliggjøre vedtakene og innstillingene som er gjort, og passe på at, at de sakene som de fatter vedtak i, er saker som de har lov å fatte vedtak i. Ikke sant? At de har vedtakskompetanse, som vi kaller det, for på de enkelte sakene. Vi lager sånn møteplan for fylkesrådet og med frister for når saksbehandler og administrasjon skal levere saker som skal behandles. Fylkesrådet har sine møter fortsatt her på fylkeshuset, men en gang i året så hadde de senere år lagt et møte til en annen plass i Nordland. Vi har vært i Mosjøen og i Narvik, og til høsten så blir det mest sannsynlig tur til Lofoten for fylkesrådet. Da organiserer vi alt det her og reiser i land med dem. Det neste som er viktig for oss, det er å legge til rette for dagen for den enkelte fylkesråd. Og dette gjør vi i samarbeid med avdelingene i de her ukentlige postmøtene som fylkesråden og etatsjefen eller ledergruppa i avdelingen har, så er også vi med, og en representant fra kommunikasjonstjenesten. Så der blir diskutert alle henvendelser som er kommet, hva skal fylkesråden være med på, skal han eller hun ha et innlegg der, sånn at når dagen kommer at han eller hun skal en eller annen plass, da har vi sørget for at de har de papirer, de vet hvor de skal fly, de vet hvor de skal bo, skal det være noen fra administrasjonen med, skal det være noen fra kommunikasjonen med, så de har alt på plass. Så når de har alt det de trenger, og alt går uten noe slags, ja, det går knirkefritt, så har vi gjort en god jobb. Og som jeg sa også, så har vi våre, altså hver sekretær har to råder som de er sekretær for, men vi er veldig opptatt av at vi skal jobbe som et team, sånn at når en sekretær for eksempel ikke er til stede, så kan vi andre hjelpe vedkommende, og spesielt også avdelingen dere. Når dere trenger kontakt med råden, så vil dere kunne få det når dere kommer opp på vårt kontor, eller ta kontakt på telefonen. For vi er en sånn bindeledd imellom fylkesrådet og avdelingen. I de her postmøtene, så hvis det skal være at råden skal ha et innlegg, så blir det bestilt i postmøtet at ok, næringsråden skal ha et innlegg da og da, og dere må skrive det. Og så får dere en frist fra sekretæren når dere må ha det klart, og så går det i systemet sånn at alt er klappet og klart til råden til dagen kommer når han skal holde innlegget. Det som er viktig, det er å få avklart hva er det vi skal gjøre, og hva er det avdelingen skal gjøre. Ved store arrangementer så må avdelingen ha totalansvaret. Det er ikke sånn at selv om det er en fylkesråd med på et møte, så skal vi ha ansvaret for det. Det klarer vi ikke, det har vi ikke nok kapasitet til. Så det avklares også i de her postmøtene, hva er det vi skal gjøre, og hva er det avdelingen skal gjøre. Det er dere som kan innholde i møtet. Så vi legger til rette og hjelper med møterom og matbestilling, og når har råden anledning til å være med på det. Det er veldig viktig. I tillegg så har vi da sekretærfunksjoner under fylkestingssamlingen, sånn som Lise nevnte. Så pakker vi ned hele kontoret vårt, og så reiser vi på et eller annet hotell. Nå skal vi jo i juni til Mo på et nytt hotell der, så det gleder vi oss veldig til. Og da setter vi i litt boble fra søndag til onsdag. Da er det
det er kun det vi er opptatt av. Det er så vidt vi er ute av hotellet mange ganger. Min jobb på fylkestingene, det er å høre fylkesrådet. Der har fylkesrådet sitt eget møterom, så når fylkestinget har lunsj og andre pauser, så møtes fylkesrådet. Og det er for å gå gjennom svarene på spørsmål og interpellasjoner. De må svare på en masse spørsmål og interpellasjoner fra fylkestingsrepresentantene i fylkestinget. Og da er administrasjonen som forbereder disse svarene. Så jeg er da kontakten mellom administrasjonen og fylkesrådet. Og etatsjefene er også med på de her møtene som fylkesrådet har under fylkestinget. Så da setter vi ved sånn her bord, og så blir de diskutert. Og så har jeg da den endelige versjonen som råden får når han går på talerstolen. Og så publiserer jeg det ut til, både på innsyn på nfk.no og i politikerportalen, så jeg skal komme litt tilbake til. De andre på mitt kontor da er jo også Lise og hjelper de her komiteene under fylkestinget, sånn at de kan få avgitt sine innstillinger på saker. Jeg har lyst til å se litt om dokumenthåndtering. I Nordland fylkeskommune så har vi et saksbehandlersystem som heter Websak. Det fikk vi i mai i 2008. Det er et fullelektronisk saksbehandlersystem. Og det betyr at vi tar ikke vare på noen dokumenter fysisk. Alt inngående dokumenter blir skannet inn der, og når vi skriver utgående brev, så ligger kun kopien elektronisk. Vi tar ikke en fysisk kopi av dokumentet. Det gjør vi heller ikke på noen politiske saker. Det eneste som blir oppbevart i en safe nede på arkivet, det er kontrakter og sånne advokatting. Samtidig så innførte vi papirløs saksgang. Det vil si at hvis at du skal forberede, som saksbehandler skal forberede et utgående brev der en råd eller en etatsjefen din eller en annen leder skal skrive under, så må du dokumentere det i Websak at vedkommende faktisk har godkjent dokumentet før du sender det ut. Og det gjør vi ved noe som vi kaller for flaggmelding. Og det kommer dere til å lære veldig mye om etter hvert. Det er på hver journalpåse er det et flagg, og det kan være grønt, og det kan være rødt, og det kan være hvitt. Og er det rødt, så må du gjøre noe. Fylkesrådene er også inne i Websak og godkjenner sakerne og brev som de skal signere. Så når dere forbereder dokumenter som de skal signere, så sender dere det på flaggmelding, og så godkjenner han eller hun tilbake. Og dere skal ikke tenke på om rådene er på reise eller ikke, for alle vi på fylkesrådets kontor, vi er stedfortredere for dem i Websak. Så når de ikke er der, så sørger vi for at de får dokumentene, og så kan vi godkjenne på vegne av dem hvis de er enige. Så dere bare lar rutinene gå som vanlig, om de er på reise eller ikke. Ja. Ja. Fylkesrådene skal ikke være saksbehandlere i Websak. Så selv om et dokument er stilet til Thomas Nordvold, så vil arkivet vurdere dette når de journalfører inn. Er det noen etatsjef eller saksbehandlere som jobber med denne saken som vil få det? Så det er kun unntaksvis at rådene er saksbehandlere i saksbehandlersystemet. Og da vil det et ansvar på etatsjefen og saksbehandlere om å orientere råden hvis dere mener at det er viktig at råden skal orienteres. Og det kan orienteres om i postmøte for eksempel. Eller du kan skrive en spesiell mail om dette. Eller du kan lage et notat i Websak til råden hvis det er en stor sak som du faktisk må orientere på en litt bredere måte. Og så er det heller ikke ønskelig at vi skal sette som kopi på alle journalpostene for å tro at da er råden orientert. Det blir for mye jobb for råden og for oss. Vi klarer ikke å hanskes med det. Så da er det den andre måten å orientere råden på som gjelder. Vi har også innført papirløse møter. Det gjorde vi i 2013. Fylkesrådet var først ute på våren. Og vi har da noe som kalles for politikerportal, der vi legger alle dokumentene tilgjengelig. Så de har fått seg en iPad alle sammen, og så får de sakene tilgjengelig der. Så kan de laste dem ned på iPaden, og så kan de gjøre merknader der hvis de vil. Så nå har vi møte på onsdag i neste uke, og da legger vi dokumentene klar nå, sånn at i helga så kan fylkesrådet lese sakene der. Og den må de logge på
med min ID for å kunne få se sakene. Så det er et sikkert system. Vi kan legge ut saker som er unntatt offentlighet der også. Akkurat det samme er det med Fylkestinget. De kom i gang på samlingen i juni 2013, mener jeg. Og vi synes vi skal ha en evaluering ut av det nå, men vi synes at det fungerer veldig bra. Og vi har jo blitt veldig flinke til å bruke lite papir etter hvert, for vi har jo vært storforbrukere. Så hadde jeg lyst til å vise dere her til slutt. På intranettet så ligger det her på høyre hjørne noe som heter websak og saksbehandlerrutiner. De to tingene er kjempeviktige. Her finner dere de rutiner dere trenger. Når det gjelder saksbehandlerrutiner, så kan dere ta kontakt med oss hvis det er noe dere mener feil, og så retter vi opp, eller hvis det er noe mer dere trenger forklaring på. Websak er det arkivet som dere kontakter når det gjelder de mer tekniske tingene i websak. Når du går inn på saksbehandlerrutinene, så får du opp dette bildet, og det er delt i tre. Den venstre kolonnen der er mye av det som Stig har pratet om i dag. Så grunnleggende, så hvordan er saksbehandlerrutinene i Nordland fylkeskommune, hva er Nordland fylkeskommune, hva er fylkesrådet og alt det her. Den midterste kolonnen, der ligger alle reglementene som vi saksbehandler etter. Og i den kolonnen helt til høyre, der ligger det veldig sånn spesifikt hvordan du gjør det hvis du skal ha en sak opp til behandling i fylkesrådet eller fylkesting. På den øverste der, den heter kortversjon. Nei, først var det møteplan. Møteplanen ligger nederst på den midterste der, og her står det fristene for når du må levere saken din for å få det med på politisk behandling. Og den kort versjonen på saksgang, det er et dokument på 20 punkter, der det står fra A til Å hva du må gjøre for å få en sak til fylkestinget, for eksempel, eller en sak til rådet, eller et rådsnotat du skal ha opp. Så det er kjempeviktig. Så, ja, noen spørsmål? Tusen takk, Kristin.